Det er så utrolig mange stemmer som ønsker å si oss noe i løpet av en dag. Gjennom nyheter, gjennom musikk, gjennom filmer og serier, gjennom mange forskjellige sosiale medier. Alle de stemmene som vi hører forteller noe om den samtiden som vi lever i, og den kulturen som vi er en del av. Det ønsker vi i Damaris å ta på alvor. Og så ønsker vi å koble populærkulturen og den kristne troen. Hva kan vi bekrefte, og hva kan vi utfordre? Vi jobber ut fra det vi kaller dobbel lytting. Listen to the word and the world. Lytt til verden, til de mange stemmene, men lytt først til Guds ord. Vi i Damaris tar misjonsutfordringen i møte med medier og populærkultur på alvor.